Ja, ja, den 2. Juni. Og det er ikke greit vær ute. Jeg har vært på formiddagsskift, og jeg snakket jo om at jeg kanskje skulle ta noe fri i forbindelse med jobben, og det har jeg gjort. Så morgen klokka to. Morgen på fredag klokka to tar jeg fri. Så tar jeg fri lørdagen og søndagen. Dessverre så er det sånn at været ser ikke bra ut. I morgen ser det kanskje litt greit ut, men lørdag og søndag, uff. Jeg hadde håpet på, det jeg håpet på da, at vi skulle få på tur. Jeg har gått på tur fordi det er litt regn, så jeg har jo regnklær. Vi får se hva jeg finner på. Så nå er jeg fri også mandag, tirsdag, onsdag og torsdag, så nå blir det en skikkelig lang uke med fri. Jobben har gått greit. Vi har ikke råvarer, så vi har vært mye sånn vasking og greier. Men på sett og vis er det godt å gjøre litt sånt arbeid også, og til å slappe å gjøre så mye av det samme. Så, ja, vi får se hva vi finner på til helga. Vi snakket også med en kompis om en Bodø-tur, men jeg vet ikke om han var så giret på. Vi får se hva som skjer. Ja. Livet går nå fremover. Det er den 4. juni i dag. En lørdag. Og jeg benytter sjansen i dag, fordi i morgen er det mest bare regnvær. Jeg tok jo fri i dag og i morgen fra jobbet, så i går bare slappet av, ikke gjort så mye spesielt, annet enn å stå og spille. I dag så har jeg heller ikke gjort noe spesielt, så jeg tenkte at i og med at jeg oppholder frem til kveld, så skal jeg ta meg en liten tur i skogen. Her i Saltdal. Og kanskje så om jeg får tak i noen fuglebilder, for jeg har med meg Fuji XT4 med 70-300 linser. Håper at jeg kan kanskje skaffe noen bilder. Uansett så skal jeg også prøve et landskapsbilde med den min linser. En spesiell plass. Så det er bare for å teste. Så blir det ikke noen gode bilder, så spiller det ingen rolle egentlig. Det blir en fin tur. Jeg skal finne noe av det. Hvis jeg går ned her, i første omgang, hvis jeg skulle gått den veien, så må jeg ha tatt kameraet, for her er det mulighet til å få øye på tiur, eller orrhøn, som det heter. Hoa. Men jeg tror heller så gå ned her, først gå til en
Men skogen lika väl gott. En öppning i en skog. Han får mycket av att beta. En stigning av oss här. Hon är mycket mer brattare än kan se ut på film. Det är inte en typisk fejl att det gick allt för hårt ut. Det första gör när jag sjekkar när jag går ut av stabila fåglar där sjekkar hur som lyser. Och att nu så ser han satt automatisk ISO till 1000. 640 där. När jag zoomar in så ökar ISO-värdet. Han ökt helt till 1600 på en plats. Där är liksom gränsat det kan är. Om jag zoomar in den här det är max 300 här. Så får jag 1600 ISO, det är akkurat på gränsen. Och det betyder att vi har tunga skyar, mörka skyar över oss. Solen släpper inte till så mycket och det är grön. Och det här var en solfylld dag så har inte det där varit något problem. Men det är något du bestämmer med att sjekka för du börjar ta bilder, för om du inte vet då, när du tar bilder så riskerar du att du liksom får ett bilder som inte är bra för att du inte var klar att ISO var så hög. Det går ju an att regulera det på den. Allt eftersom vad jag tar bilder av. För exempel en fågel som satt helt i ro. Det kan jag göra ganska mycket för att få ner ISO. Men när vi ser fåglar som flyg så är det inte så mycket jag kan göra. Så det gäller liksom att vara lite förberedd. För du går ut och börjar ta bilder så du klarar över förhållanden, vet hur det är, hur du går still. Allt det där. Här var det helt stilt alltså. Så nu ska jag kunna fokusera på att ta och ta det testbildet rätt. Området här det såg nästan ut sån här efter att Ylva var här. Så kan säga några träd har vi fjärnat men massa av det är igen. Jag har högt upp en del av det och så har vi högt ned någon träd som har varit skadad för att det inte skulle vara farligt och allt sånt här. Hela området här ser ut som en bombekrater faktiskt. Så ser bak med här. Där ligger träden tätt i tätt. Det är helt otroligt. Ylva kom in i nattningen här. Så jag tror jag borde ha fått... Han har kommit ned där antagligen. Ned där, en dag där. Blivit pressad på bortom. Men hvorfor han träffade akkurat här? Det är... Så kun här må ju vara det att där vindstyrken var på det starkaste träff. Väldigt rart. Men som sagt, jag har ryddat en del här och
hentet ved og alt så. Men heldigvis har de ikke hugget ned de tida som er på jakta der. De som står der. Jeg tror vi, jeg skal prøve å se, jeg skal gå den andre veien som jeg gikk, visst nok i begynnelsen. Jeg skal gå tilbake igjen, og så skal jeg prøve å se der, og... Men da tror jeg jeg skal bare skru av det kameraet, for så ikke jeg blir forstyrret av filmen. Jeg skal oppdatere hvordan det går. I dag er det den 6. juni. Og mandag, andre pinsedag er det vel. Skal ta helt feil. Og vi er å gå langs lysløypa for å få litt bakketrening. Jeg merket at jeg er på tur på lørdagen, så ble jeg å teste litt på formen. Og den var ikke så bra når det gjelder bakken. Og det er noe man må trene på også. Så det er bare det jeg gjør. Så har jeg med meg fotoapparat. Så jeg skal gå tilbake igjen og... Når jeg går opp en stykke, skal jeg gå tilbake, og så skal jeg begynne å ta noen bilder. Kan jeg heller begynne å bilde her også, hvis jeg dukker opp nå. Men jeg merker at... Altså, formen er ikke så dum. Men jeg har... Jeg plages med en hofte her. Og jeg merker at når jeg har gått dit i bakka, så blir den verre. Så det er grunnen til at jeg... Jeg må gå litt forsiktig frem i oppoverbakka. Jeg vet det vil bli bedre og bedre etter hvert. Så jeg har gått et stykke oppover, og formene var mye dårligere enn jeg var i fjor. Merket da. Og jeg tror sånn at motivasjon, de fleste er sliter med motivasjon når det gjelder trening. Og, men det er så nødvendig, spesielt jo gamle du blir. Man må tenke på det som en sunnhetsfaktor. Der ser dere Fesvågvannet. Det kunne vært et paradis, men det er fuglereservat. Så nå kan jeg praktisk røre det. Jeg hadde jo håpet å se noen svan her, men det er det ikke. Men jeg ser det er noe solfugler der. Kanskje det skal være det her. Så jeg skal ta frem kamera og begynne å fotografere litt. Jeg ser en del blomster her. Og det var det jeg tenkte jeg skulle fotografere i dag. Så, og da tar jeg bare... Filmer jeg ikke så mye da. Jeg må fokusere på fotografering. Thank you.
setter vi her og tar en liten paus. Traffer en kompis her, av alle plassene. Han sa da at det å gå ut i naturen er som å rense sjæla. Men jeg tror faktisk han har litt rett der. Tenk på sånn, det var så fine dager, sol og alt det der. Og så er det nok bare å komme seg ut. Selv når det regner. Du kan kanskje lagt meg, jeg har ikke filmet så mye inne, men jeg har jo filmet mye fra hva jeg gjør inne, og det er ikke så mye forandring der. Så nå blir det mer altså ute. Det her er naturlig for meg å være mer ute, og da tar jeg hele kameraet med hit med meg. Så får dere se vakre salter. Se hvorfor jeg bor her. Det er jo på grunn av alt det vi har her. Natur. Juni, tror jeg. Skal vi se. Ja. Vi er på en ny tur. Jeg har jo fri uke, så det er godt å ha. På vei opp til Kinestakken. For dere som ikke er kjent her, så er det en fin plass. Gå oppover, cirka litt over 200 meter høydemeter. Ikke så voldsom stigning, men god trening for meg. Jeg må ha bakketrening. Så det her er kanskje litt hardere enn der jeg var sist. I lysløypa da. Men jeg må bare gå på. Jeg har det med å gå for hardt ut til å begynne, for jeg tenker ikke, for nå tenker jeg mest på filming og litt sånn vinkler og sånn der. Hva som har skjedd? Egentlig ikke, i går tok det med ro, for da kjente jeg at jeg var ganske større etter turen i Lysløypa da. Jeg gikk kanskje litt for hardt ut på den. Men i dag følte det fint, og det er mye finere vær. I går var det ikke så spesielt godt vær. Akkurat nå så er det sånn at jeg finner ikke rett
30 rette tempoet. Så jeg går og går, og så kjenner jeg at Siro begynner å komme, og komme og komme mer og mer, og så må jeg bare stoppe. Stopper jeg litt igjen, og så går jeg videre. Jeg prøver å finne et tempo hvor jeg slipper å stoppe. Hvor det går sakte men jevnt oppover. Men så kjenner jeg også at hofta på venstre siden, hun begynner å bli litt overbelastet. Hvis det begynner å gjøre rundt regn, så må jeg stoppe. Jeg så blir det bare verre. Mulig vi er ferdige med det verste nå. Nei, hva sier jeg? Jeg må prøve å finne et program om vinteren, sånn at jeg ikke møster det formen sånn. Har det her vært i august i fjor, så har det gått mye fort her. For da hadde jeg virkelig mange bakkemeter i beina. Det var nesten ingenting. Men det er en prosess man må gjennom. Man må kjenne sine begrensninger. Og bare tenk sånn at om en måned så går det kanskje litt bedre. Hva kan jeg gjøre nå? Ja, det er en fin utsikt her, så her. Åh. Så det her er jo grunnen til at jeg er her i Saltdalen. Jeg kunne aldri tenkt å bo i en by. Jeg har bodd i Bodø 1,5 år. Nei. Det er på landet her. Og fjellet jeg har hørt her. Og for dere som lurer, så er det her kallet vi for Saksenvika. Saksenvika. Kjempe sin plass. Det går en fin tur innover dalen her også, som jeg også skal fære på. Men ikke så ekstremt, men spørs hvor langt jeg tenkte å gå. Han går altså inn gjennom dalen her, og så følger han denne her elva som... Du ser ikke elva herifra, men det kommer elvene gjennom her. Den elva følger stort sett hele veien. Da er vi faktisk... Vi har en liten kneik til, men... Det som er så kjekt å gå opp her, er at... Noen partier er bratt, noen partier er ikke så bratt. Så du får liksom... Kvite litt, og så går du opp igjen, og så får du kvite litt. Åh... Det er klart, altså, det er ingen bakke er rik, som de sier, men jeg viser at dette er ganske en mild bakke i forhold til andre bakker, så jeg går opp. Jeg har med meg kaffe, og så må jeg skygge. Kaffe, så med meg sånn energidrikk, eller sånn fruktgreier. Og en sjokolade. Det er liksom gevinsten. Og du må ha noe å lokke seg frem, noe som fronter. Her ser vi utover mot Fauske. I husene der er nærmeste der, helt til borte. Bakom i Odda, det er Leivset. Bak der ligger Fauske. Bortover der, ja, der har du Bodø. Der ser dere unga. Vi får litt bedre utsikt her enn vi egentlig skal. Men nå er vi i stort sett over alt vi heter. Det er ikke noe høydemeter der. Ja, nå er vi på det høyeste punktet. Jeg lurer på om det var 219 meter. For det er ikke det høyeste saken det her. Det er god trening. Her er god trening. Så, men jeg er glad jeg er over det verste. Nå skal, skal vi gå da, til den plassen med god utsikt, og så skal vi sette oss ned og ta litt lunsj, kaffe og... Ja, nå blir det bare lekkert.
Der har vi Ragnar. Her i kramme. Kanskje ikke det beste å fotografere. Jeg vet ikke om du tar noen bilder likevel, men... Skal man ta gode bilder her, så tror jeg det må være ned i solnedgang, altså. Men nå er det jo middagssol, så sola går ikke ned. Så da må jeg vente til juli. Sent i juli. Jeg var en par ture her i fjor og prøvde å få noen bilder, men... Nei, andre ting til irriterende. Jeg står og ligger sånn colaflaske her. Hvorfor faen tar ikke folk med seg sånne ting? Er det hjernedød? Altså... Bli så fuckings irritert, altså. Ligger jeg i snusask også. Altså, hva tenker folk med? Hvorfor faen er de så jævla egoistiske? Tenk hvis alle skulle gjort sånn, bare hev rundt omkring i det. Nei, drit ned det. Jeg forsøper det ikke jeg. Det er hvem min generasjon er som gjelder. Hvis jeg ikke har møttet meg, drit deg. Vektes med meg, det går på ture på toppture, så ta bilder og vise hvor jævla flink jeg er. Det der irriterer meg noe grenseløst, altså. Folk de burde skjemmes, altså. Skomse. Du etterlater ikke noe naturen. Alt du tar med deg, tar du med tilbake igjen. Så enkelt er det. Jævlig enkelt. Jeg lurer på om jeg skal ta av meg den grensen, for det er t-skjorta og er fette bløt, altså. Og da begynner det å bli kaldt. Ikke det er sånn fin temperatur der, og ligger på den. Jeg lå på en 9 hjemme. Kan tenke meg kanskje litt varmere enn 13, 12-13, ikke noe mer. Men det var såpass at jeg måtte ha handsker på når jeg syklet. Nå er sjokoladetid. Japp. Så jeg får ta noen bilder, jeg filmer litt her, jeg måtte gå tilbake, men så går jeg en annen vei tilbake. Jeg skal gå gjennom en skog, og nå har jeg lagt ned kamera igjen, for jeg regner med det ikke noe fotografer før jeg tror at jeg kommer til skogen. Men nå er det bra med sol, og det er akkurat det jeg trenger i den skogen der. For jeg er spent å se hvordan det er lysforholdene der nå. Inngangen til denne skogen er så drastisk. Kjem jeg plutselig på. Skal vise dere. Ser dere her? Går rett inn i skogen. Men... Det ser ikke ut at lysforholdene er... perfekt. Det er for lite lys. Dere ser det bare et svart høl der. Så sola slapp ikke til. Og da skyldes at sola også er rett opp her. Men jeg skal se her. Jeg tror det blir for lite lys. For fotoapparatet. Jeg har hatt en stativ med meg som kunne jeg satt opp. Men jeg er på jakt etter sollys. Som går ned på skrå og sånt. Men ikke sant, sola er jo rett der oppe. Så sånn blir det jo ikke. Men det er det jeg prøver på skogsbilder. Så... Det er synd. I fjor da jeg var her, for alle de ganger det var her, så var det ikke sol i det hele tatt. Så med da så avslutter vi Kines nakkenturen. Så snakkes vi. Se da.
nettopp våkna. Men det er den 11. juni i dag. Og jeg har sånn ettermiddagsjobb. Det vil si at jeg jobber fra 6 om kvelden til 6 om morgenen. I helga. Det er noe jeg vil komme til lørdag. Og så er det sånn at vi har ikke fått råvarer til å produsere noe på der jeg er. Så jeg er født ut på kveining. Så jeg ser kvein i dag og i morgen. Jeg har jo kveilet masse gjennom min tid. Kveilet vil si at du tar en kabel som kommer, så skal du kveile rundt. Gå i ring. Det her er ansett som en beste plassen å køpe på fabrikken, altså det er ikke så, det er ikke så veldig tung kabel, så vidt jeg vet, hvis ikke det er blitt noen forandringer. Det er lenge siden siste kvelden. Så jeg setter blant annet ut på hva man skal bruke friuka til. La oss sjekke været. Det jeg vet, det er at i forrige uka så fikk jeg faktisk trene en del. Så jeg føler liksom, det skal jeg fortsette med denne uka, så det kommer til å bli noe going. Vi får se hvor lang de turene er. Det kan hende at jeg bare tar en ny sånn lysløypeturer enn det. For jeg føler at det er faktisk en av de mest effektive. For da går det en del oppover og får slappe av litt, og så går det litt nedover. Men så ser det ut at mandagen ser ganske bra ut. Nei, egentlig ikke. Litt sånn halv sol. Tirsdagen, bare regn. Onsdagen, bare regn. Torsdagen, skya, men usikker, vil jeg si. Fredagen, samme. Så nå ser det ut som i morgen blir den beste dagen. Og der var arbeidshelga også. Det er deilig. Skal vi ta av med den fine arbeidsgrensen? Som dere skjønner, så er det på en sånn merkelinje. Det er en god del maling, så det blir en del gris. Så da går ikke jeg med finkløy på meg da. Ja, det er den 14. juni. Tidlig om morgenen, tirsdag. Og jeg hater egentlig de her dagene, for at fra meg har friuk nå, så la meg 11-tida i går, våkne klokka 4. Og det er så hver bindige gang. Men jeg vet ikke, kommer til å bli trøtt resten av dagen. Jeg kommer til å legge meg ned og litt og søve, og så ja. Så fra klokka 4 til 5-6-7 nå, så har jeg satt og redigert på filmen her. Den filmen der! Og, altså, når det gjelder denne filmen, jeg begynte med det her i 2022, så tenkte jeg bare, jeg kan ikke filme litt igjen i løpet av året og sånn, og jeg hadde egentlig ikke planlagt så mye på forhånd.
Jeg ser jo at nå de var redigere episode 3. Så episode 1 synes jeg var litt kjedelig. Så jeg fiffet den litt opp på episode 2. Synes jeg. Og så begynner vi nå med 3. Og nå begynner jeg igjen å bli litt sånn kjedelig. Jeg er bare kommet 10 minutter ut i den. Redigeringen tar 10. Men jeg har også laget en liten reklamesnutt som jeg først la ut på YouTube uten å annonsere noe. Fikk ikke så mye reaksjoner. Og så da det på Facebook, da kom det en del respons. Jeg er faktisk usikker på om jeg skal gjøre den ut. Eller om jeg skal legge den ut på YouTube i stillhet. Eller om jeg skal gå inn og annonsere fullt for deg. Jeg har nemlig det med at jeg tror dere kommer til å fullføre det prosjektet frem til desember, altså, 2022. Ikke frem til, altså frem til januar 2023. Jeg har liksom ikke lyst til å begynne å avslutte nå, for jeg har så mye filmklipp som jeg kan redigere, men jeg har faktisk ikke bestemt meg enda om jeg skal gjøre det ut sånn offentlig. Vi får se hva jeg finner ut. Jeg har også tegn på hvor tid skal jeg begynne å legge den ut. For hvis jeg begynner når jeg først legger ut episode 1, så må jeg nesten, altså offentlig, så må jeg nesten fortsette å legge ut resten da. Og så er jeg veldig spent på hvordan vil responsen bli. Det er mange hensyn å ta. Hvordan vil familien min ta da? For her så leverer meg jo ut 100%. Og alle andre som er rundt meg vil jo også på en eller annen måte bli litt påvirket da, altså på kompiser og sånne ting. Så jeg faktisk enda ikke bestemt på om jeg skal gjøre ut, om jeg bare skal lage det her bare for å få treninger med redigering. Vi får se. Jeg skal nå inn og holde på litt med flysimulator. Hva skal flyge i dag? Tilflyg helikopter. Et luksushelikopter. Og så skal vi flyge på Rogna. Skal ta av for å rulle bane 2. Vi regner med at vindforholdene er det samme som det var i går. For jeg selvfølgelig flyg i går også. For å flyge så må vi ha stekk. Denne her er ikke den beste. Jeg burde ha kjøpt meg nye. Vi skal flyge opp til Ballvatnet. Jeg har fått sånn at det vatten i nærheten er helt ordentlig, altså. Jeg har fått en sånn liten idé. Kanskje jeg har så løst å ferdig. Det går an å kjøre litt fra Surin som er bil. Jeg må jo bare få overtalt noen til å kjøre meg litt. I dag så har jeg fått med noe nytt, nemlig en klokk. Så, nå kan jeg tenke deg, ja. Neida, jeg har bestandig hatt en sånn. Her er gammel klokka mi. Det er Fitbit 2, tror jeg den heter. Men det liksom manglet en del funksjoner og alt sånt, så jeg tenkte at for å inspisere meg selv, så kunne klokken være nyttig. Det var veldig kalt. Litt problemer i seg.
Jeg vet ikke om jeg snakket om denne klokka før. Men jeg bestilte jo faktisk for en og en halv måned siden. Her nede på butikken, så skulle de ringe når de fikk han inn. Det var veldig usikker hvor tid han kunne komme. Han sa alt fra juni, juli. Det er jo mangelvare på alt nå. Så sa at det måtte de bare ringe meg når de fikk inn. Hun heter Garmin Fenix 7X. Og er dyr. Men jeg tenker... Denne måtte jeg bytte Reima på. Det er jo ikke så dyrt da, men nå har kartene fint med denne. Men det som er veldig spesielt med denne, er jo at klokka der har GPS, og jeg er veldig avhengig av GPS. Så det er mange forskjellige ting. Lager med mat. Så ja, jeg hadde rett testet meg, men de var lærere med henne. Det er mye å sette seg inn i. Det er mye greier her, altså. Etter sagt, jeg hadde valget mellom å kjøpe en... For den GPS'en jeg hadde var gode. Og sluk batteriet, så at batteriet de var ikke så kort. Så tenkte jeg, du må ha en ny GPS. Det er veldig bra å ha på de lengre turene. Og... Så hadde jeg valget mellom å kjøpe en GPS til 10 000 kroner, som er veldig bra. Og så hadde jeg valget mellom klokka, som har GPS, samme GPS'en. Og til slutt så valgte jeg klokka. Det er litt ulempe med klokka og GPS, blant annet en liten skjerm. Ikke så veldig detaljert det du ser i terrenget. Det er mulig jeg kan forbedre det, for jeg har ikke stått så mye i det her da. Men til mitt bruk så holder jeg lenge. Så, ja. Ja, artig. Artig å få så mye ting. Bye, bye. Ja, det er den 17.-18. juni. Vi må teste ut denne klokka, så vi skal ta oss en terrengsikker tur. Det er ikke lange stykker jeg tar, men nå er det greit å få prøve. Bare teste ut klokka litt gjerne, og se hvordan ting fungerer. Jeg har ikke den beste terrengsykkel heller, så... Men det var fortsatt litt økt, og man må jo begynne plass. Så det er så kjekt at neste gang jeg er ferdig her, så kan jeg liksom sammenligne tiden der med den tiden jeg har nå. Så det er fredag, og det er vel ikke så mye å finne på. Jeg har gått med litt trening. Jeg ser på vekta også, hun er litt på vei ned. Hun er på en under 84, 83,5 eller noe sånt. Jeg sjekket i går, så vi er på vei rett plass. Men terrengsykkel er ikke noe som jeg er vant med, så jeg skal ikke begynne å... voldsomt på det. Dette er bare for å komme litt i bedre form, få litt bedre kondis. Kanskje man klarer å holde litt mer ut i bakken da, når vi skal opp på fjell.
Idag är den 8 juni. Klockan är 10:10 om kväll. Så jag akkurat runda dagen. Jag är ute på pub. Så man är lite bedugget. Inte så väldigt. Jag vill bara visa och när det är sånt att sola och går inte ner nu. Jag har minnat så. Så jag såg sommaren innan, men jag såg som det var här i januari. Här är det mätt på natta. Så ser du på skärmen. La mig visa dig. Så det är nydligt, jag minnat sola. Så här. Inte om det visar så gott. Men klockan är 12 på dagen. 12 på natten. Och vi har inte haft det bästa vädret. Det kunde nog ha varit bättre. Och varför bor vi här så? Det är 6000, kanske runt 6000 människor i Saltdal som bor här. Varför bor vi på en sån plats? Och alltså, jag tror det är för att jag älskar naturen här. Den är så fin. Bara det att gå hem från puben upp hit och se på alla de färgerna uppe på himlen. De som bor i byar och allt det där, de vet inte vad de går glipp av. Det är för min del är Saltdal den allra bästa platsen som finns. Nu ska jag ta och lägga mig. Men jag var lite osäker på vad jag skulle spisa och jag är lite hungrig. Så vi får se vad som sker. Jag tar det farväl denna kvällen. Ha det gott. Bra, stopp kroppen idag.
Fy faen altså. I dag er den 18. juni. Og jeg har vel noen filmer noe jeg går for, da, men jo ikke det. Hva sa jeg da? Husker jeg ingenting. Nei, jeg var ikke så full. Jeg tror ikke så jeg sover hvert. Jeg skulle bare... vi har møst på en festival i dag. Satan, det er dårlig vær der ute. Og jeg er spent på hvordan det går med denne karen. Han fikk verskelig charge av kamera, for jeg filmet en del på rongen ned. Så han skal stå her på badet og tørke. Håper det går greit med det. Det står og skal være vanntatt. Men når det gjelder alt det elektronikk, så er jeg litt skeptisk. Det er alt det står det vanntatt. For en ting er hva det står der, en annen ting er hva som er praksis. Denne klokka, hvor må man også klart seg. Åh, fy faen, altså. Nei, altså i dag så blir det ikke noe spesielt. Jeg timmer litt på trimsykkelen, og så tok jeg en sykkeltur nå for å vise dere. Men det var et styr, for jeg måtte hele tiden tørke kamera. Det var en veldig særlig der på øyre der. Det var en våt atmosfære. Og spesielt da etter at jeg var på Rognan. Jeg sluttet å filme. Det ble skikkelig dårlig. Så sånn er det nå i juni. Dårlig vær. Men jeg får av seg alle klær. Men jeg har lenklær, så helt tørr og fin her. Og den er med på andre plass også. Nei, så har jeg handlet en del også, så... Nå, resten av dagen blir det innrad, altså. Det blir ikke noe utgåing eller noe sånt. Vi World of Warships flysimulator. Det har jeg faktisk holdt på med allerede, jeg synes. Vi får se hvordan jeg henger opp den her. Slaget börjar. Snyggt av Borga! Kom igen nu, svenska fan! Här ska det bombas! Högsta beredskap! Jesus, hur lång tid han ska bruka för att drapa den här karen? Problemet löst. Han hade ju full snack om den här svarabåten här. Satan, så lugn var det. Nej, det gick jag träffat.